Og så var det beskrivelse av en fyr som da fikk karakteren D. Når det kommer ned på D, så det kanskje ikke alle helt fornøyde med det. Så når han da frykter denne skuffelsen fra foreldrene, som indirekte da vil true hans ego, han vil bli sett på som kanskje ikke klok nok, kanskje han blir betraktet som lat. Ikke. Så det han gjør at han prøver også, han prøver, hvis du har fått en D, så kan du bare legge inn en liten D på toppen av D-en, så får du en B. Så han begynner å prøve å skjule det som faktisk for å unngå å gå psykologisk konkurs. Og da utvikles det noen kaller en arketype som heter trickster. Du blir ekspert på å ikke bli avslørt og vise verden noe annet enn det som fakta, eller det du opplever på innsiden.